YouTube fuck. Fuckface on YouTube. Hva hvis det står der? Kjæft. Du, Ståle? Ja. Ståle? Får du til? Ja. Ståle, funner du le? Ja, da. Har du funner du le? Det er selv. Har du funner du le? Ståle? Ja, jeg fant det. Hvor er du le, va? Brøtland, for helvete. Hvorfor det? Plages du? Åh, kjæft. Får du på plass? Plages du? Ah! Åh, så hissig! Ah!